heter Yngve Rekdal. Jeg arbeider ved Norsk institutt for bioøkonomi og har arbeidet med utmarksbeite i et langt yrkesliv i bortimot over 40 år nå. Hva er utmarksbeite for noe? Det er flere produkt enn kjøtt og ull og mjølk fra utmark. Det gir også kulturlandskap, og kulturlandskap er et viktig produkt. For den som skal ferdes der, ikke minst er det råvarer til annen næring. Det er råvarer til reiselivet som er virkelig viktig på norske bygder. Vi har først og fremst tre forskjellige beitedyr og husdyr ute i utmark. Altså sau, storfe og geit. Vi må ta med rein i tillegg, det er tamrein som er der hele året. Det går omtrent et par millioner sau og en 250 000 storfe på utmarksbeite hver sommer i dag. Sauen vil gjerne trekke høyt opp i fjellet, mens storfe gjerne trives godt i bjørkeskogen og ut på myra. Utmarksbeite er så veldig mange forskjellige ting her i landet. Det blir beita i mange forskjellige naturtyper. Uansett hva naturtype du er i, så har det veldig store variasjoner i kvalitet. Det går an å forstå beitelandskapet ved bruk av tre forskjellige typer. På den aller fattigste marka vår så er det lyng og lavarta, krekling, røsling som veks, og det har ikke betydning som beite. Det utgjør store deler, kanskje opp til 30% av Norges landareal. Men kommer det litt mer næring og vann i jorda, så kommer blåbærreinen. Og grasarten smule, som kanskje er den viktigste grasarten i norsk utmark for utmarksbeite, det utgjør størsteparten til norsk utmark. Det er middelsgode beite. Men blir det godt med næring og vann i jorda, da blir lyngen utkonkurrert av gras og urta, og så over i det vi kaller for gras-urterik mark, som er det aller beste beite, men utgjør kanskje ikke mer enn 10-15% av landarealet. Her i Vanngrøftdala utgjør det mye mer, for her er også et av de beste beita som er. Hva skjer da med landskapet hvis det blir for lite beite? Det er i hvert fall helt sikkert mange som tror at landskapet er bare sånn, men slik er det jo ikke. Landskapet er en samvirkning mellom dyr, menneske og plantelivet. Og vil forandre seg etter hva slags bruk det er. Og mye av det landskapet vi har i dag er virkelig et produkt fra den veldig harde utmarksutnyttingen fra 1800-tallet som vi enda har. Det førte jo til at vi fikk et åpent landskap og et grasrikt landskap. Og det er et problem i dag, for oss utnytter ikke utmarka så sterkt lenger. Og da kommer de opprinnelige artene innatt. Det som skjer da, hvis du tar bort de prosessene som skaper landskapet, så går du tilbake til det som det ville være uten den påvirkningen. Og er du under skoggrensa, så kommer skogen. Får du skogen inn, et tett treskikt, så kommer det ikke lys og varme ned i undervegetasjonen. Da setter du ned produksjon av plantemasse. Plantene under vegetasjon må ha sol, og varme skal det bli noe produksjon. I tillegg så kommer ofte skogen så tett at dyra kommer ikke fram. Blir beitedyra bort, så blir det beiteskapte biologiske mangfoldet bort. Og det holder på nå å skje i flere regioner i Norges land. Øst for Glomma er det snart ikke hatt beitedyr. De mistet det beiteskapte biologiske mangfoldet. Statusen på beite i dag, det er at alt for lite beitedyr i norsk utmark til å vare på det landskapet som våre forfedre har skapt. Det åpne, grasrike landskapet. Så da er spørsmålet, kan oss gjøre noe med det? Først og fremst det viktige er jo det forståelsen for landskapsutviklingen som er viktig å få inn hos dem som bruker utmark til fritidsformål. At skal du ta vare på mye av kvaliteten som er i landskapet også for opplevelse, så er du avhengig av at du har beitedyra der. Så skal greie ta vare på utmarksbeite som, som ressurs for produksjon av mat, så må vi bruke ressursen. Blir den liggende ubrukt, så blir arven fra tidligere generasjoner at etter hvert så vil det forvitre. Og beitekvaliteten går ned, og det skjer i stor utstrekning i norsk utmark i dag. Det er for lite beitedyr, så kvaliteten på beite går ned.